Pappaen med barna på flyet. En far og hans to barn satt på flyet hjem fra Syden. Gjennom hele flyturen løp barna rundt, spente i setet til de som satt foran, laget masse lyd og irriterte de andre passasjerene. Omsider reiser en mann seg, går bort til denne faren og skjeller han høyt ut. Hva er i veien med deg? Har ikke du kontroll på ungene dine? De løper rundt og forstyrrer alle i dette flyet. Du burde skamme deg. Faren orker ikke å møte blikket til denne mannen og de andre passasjerene som følger med. Han ser ned og starter å gråte. Og forteller at på denne turen har hans kone, moren til disse barna, gått bort. Hun ligger i en kiste på vei hjem sammen med dem i flyet. Barna vet bare ikke hvordan de skal reagere, og han makter ikke å få dem til å holde roen. Mannen som skjeller han ut, har ikke ord annet enn beklager, for så å sette seg ned. Mange mennesker har opplevd eller går igjennom noe som gjør at det de trenger, er en hjelpende hånd og et lyttende hjerte. Det er så lett for å forhåndsdømme, kritisere eller bli oppgitt av andre, i stedet for å se og forstå hva som egentlig ligger bak. De aller fleste som er utfordrende, sinte, vanskelig å ha med å gjøre, trenger noen som ser deres smerte, ser deres fortid og ser deres framtid med håp og tro. Denne historien er en påminner om at vi ikke må være så snar til å skjelle ut, men heller være snar med å rekke en hånd ut. Everyone you meet is fighting a battle you know nothing about. Be kind always.